Når vi flyttet til Radøy, så var jeg veldig spent. Fordi jeg har alltid bodd i Bergen. Jeg har vokst opp i Bergen, selv om jeg opprinnelig er fra Kristiansund. Når vi flyttet fra Bergen, så var vi veldig vant til å ha alle tilbudene veldig lett tilgjengelig. Så vi var litt spent på å flytte ut hit på landet, og hvordan det ville være, og hvordan det ville påvirke hverdagen. Men det vi opplevde var jo at her var jo alle tilbud vi trengte, og du har skole, og du har tannlege, og butikker, kollektivtilbud, så vi savner egentlig ingenting. Grunnen til at vi ville kjøpe en gård var at vi har alltid vært veldig interessert i mat, og hvordan maten blir produsert. Vi er interessert i jakt og friluftsliv, og liker veldig godt å være ut og jobbe og bruke hendene og dyrke ting. Når vi endelig fikk kjøpen, så var vi veldig klar for å flytte inn, og det føltes som et hjem nesten med en gang. Jeg hadde jo en sånn veldig romantisk forestilling om det å bo på gård. Men vi bor jo da på Vestlandet, det er ikke alltid så fint vær. Og det er veldig mye hardt arbeid å bo på en gård. Det tar veldig lang tid. Fordi at vi har dyr, så må vi jo se til dem hver dag. Vi må stelle dem, gi dem mat, bruke tid på dem, være sosial med dem og ja, sørge for at de har det bra. Men det er samtidig utrolig kjekt å holde på med. Du har en målsetning med det du holder på med. Du tar vare på noen, du produserer god mat. Så det føles ikke som en belastning. Enkelte dager skulle man selvfølgelig ønske at man bare kunne ta fri og gjøre noe annet, men i det store og det hele så føles det ikke som noe som binder oss til gården. Det er heller mer årsaken til at vi er her, og det som gir oss glede med å drive gård.